Nice to meet you. Thank you. That is a brand new three-dimensional sonar for fishermen, having capability to draw the bottom profile and at the same time to control the biomass 3D, that's in 3D, fish 3D biomass, and then that's the look, that's an example, that's a maybe show us the Og så tenkte jeg at hvis jeg ser seriøs ut, og du smiler, så blir det sånn uvant. Fiskeridirektoratets miljøpris for 2012 går til fiskefartøyet Kristina E. Vi vil be daglig leder Rita Kristine Sævik, rederiet Ervik og Sævik AS kommer fram og mottar prisen. Og jeg vil kanskje starte faktisk med foreldrene våre. I dag har godt representert her bak med min svigerfar. Jeg vil takke dere for arven vi fikk, ikke minst i form av interesse og kunnskaper som dere skapte og ga videre. Så vil jeg takke inspektørene våre som var med under byggingen av Kristina E. De gjorde en fantastisk jobb, bodde sammen med oss i Danmark. I dag representert med skipper bak Jan Tore Madsen. Takk skal dere ha. Og jeg vil takke mannskapet på Kristina E, som har vært med dette driftsåret. Og det å bygge nytt, det er en utfordring. Jeg minner med det, og det var et tøft år, så jeg vil rette en takk til mannskapet våre. Og takk til Espen Ervik her, som når det gjelder miljøtiltak, så er det egentlig minst til han, mest til han, skal jeg si, tror jeg. Det er han det som er teknisk ansvarlig, og som er for det tekniske på Kristina E, og har gjort en fantastisk jobb.